Dagens parti er mellom stormesterne Robarts og Jansa. Sistnevnte har spilt på Gausdal mange ganger. Og her i dette partiet begynte Robarts med C4. Og Jansa svarte med F5, hollandsk forsvar. Springer F3. Springer F6. G3. G6. Leningrad-varianten når svart fianchetterer løperen. B3. Løper G7. Løper B2. Kort rokade. Løper G2. D6. Planlegger E5, som hvit da stopper. Med D4. C6. Rokerte. Konge H8. D5. Dronning A5. Springer C3. Og nå slo svart til med en kombinasjon. Springer slår D5. Og spørsmålet i dagens oppgave er: hva gjorde hvit nå?